til de som sitter på første rad, eller temaordninger utganger og minnene. Vi har alle løse gjenstander blir lagt opp I bagasjerommet. Send Helge Vestes og få den skade metallbilen I beltespenn. Dra I en stykke for å stramme til. Helge Vestes gjør det stort felt I kappen, samtidig som du drar I to hendene fra hverandre. Hvis trykket I kabinen blir for lavt, blir du tett av oksygen. Oksygenmasker utløses automatisk fra panelet over deg. Dra masker og hatt til deg for å aktivere oksygen til førsten. Plasser masker langt ned som munn og fest stryker mot hodet. Husk nå at du sitter tilpass masker ved å stramme den elastiske båndet. Ta på din egen maske for å hjelpe barn eller andre. Dette flyet har 8 nødutganger. 2 bak, 2 foran og 4 på vingene. For å åpne nødutgangen over vingen, dra det røde håndtaket nedover. La flyet til å fly ned I bakgangen av vingen. For å åpne dørene foran og bak I flyet, skal du dra håndtaket I bilens retning. Evakueringsgir vil blåse seg opp automatisk. Dersom dette mot formodning ikke skjer, dra så I håndtaket på toppen av skien. Forlat flyet med armen I kryss over brystet og hopp ut I en sittende posisjon. Skulle en nødsituasjon oppstå, vil nødlys på gulvet I midtgangen vise vei til samtlige nødutganger.